alltid motstå deg. Jeg vet hva hun gjør mot meg, men jeg klarer ikke si nei. Til en jente som deg klarer jeg ikke si nei, for jeg går aldri lei når du bare danser for meg. Til en jente som deg klarer jeg ikke si nei, bare dans for meg. Fucka med den broen her, og kødda med han. Så han ble sur, knuste alle sammen. Her vil vi komme til intervju. Day 6. Stappeklubben dag 6. Kjør. Ditt navn er Giri Ulltveit. Hvor er Kristina? Hei. Men, hvem sitter vi her med i dag? Lukas Elvåg, skuespiller. Vi skal ha et lite intervju, Lukas. Fresh. Ok. Første spørsmålet er, hva ville du endret med deg selv om du kunne? Ingenting faktisk. Jeg er veldig fornøyd med den jeg er akkurat nå. Ja. Og så er det jo liksom sånn, man utvikler seg selv utover årene, så jeg venter bare på å se hva som skjer, jeg. Det er veldig bra. Hva er det verste, hva er det verste med rollen din på revyen? Det verste er at det er jævla mye arbeid, og jeg er ikke vant til å gjøre så mye arbeid, egentlig. Jeg er veldig lat person. Mm. Så det å måtte drive og møte opp tidlig og gjøre masse greier, det er uvant og næste egentlig. Men hvem irriterer deg mest på gruppa? Det er uten tvil Mia. Fy faen, hun har mye på hjertet, ass. Og jeg har... Mia, har du noen kommentar til det? Jeg synes det samme selv, så jeg kan ikke si så mye. Jeg tror jeg har hørt mer om kjæresten til Mia enn det jeg vet om sånn mine beste venner. Så det er... Ok. Ja. Første kjendis som kom på? Brad Pitt. Hva får deg til å le? Max Rønne. Hva har du i lomma? Snus og mobil. Kan du vise oss? Mora di. Den. Og. Den. Ok. Essentials. Hvilken radiokanal hører du mest på når du kjører bil? Jeg bruker AUX, Bluetooth, for å være mer presis. Men når jeg hørte på radioen før jeg hadde mobil, så var det NRK MP3. Altid musikk, null reklame. Hvem er din favorittforfatter? Roald Dahl. Hvorfor? Fordi han har skrevet veldig mange bøker som jeg er veldig glad i, som jeg har lest gjennom barndommen min. Hva er det verste gaven du noen gang har fått? Og det er en kopp. Samler du på noe? Det er klissemerger. Til slutt har vi en liten overraskelse til deg. Du skal få lov til å smake på den nye monsteren vi fant i butikken. Deilig. Lewis Hamilton. Beskriv smaken med to ord. Den synes jeg smakte ferskenish. Fersken hint. Og salt. Den var sånn saltet fersken, men jeg synes ikke den var ekkel. Men den var ikke særlig god heller. Så jeg hadde gitt den en 6 av 10, fordi den kunne jeg drukket veldig mye. Tusen takk. Dere var jævla flinke. Takk. Mye bra og interessante spørsmål. Ja, takk. Ok, this is me. Peace out, yo. Ha det. Ha tur vi videre. Kjør. Kjør! Kjør fort, Vegard! Kjør! Det ble dritbra. Det ble dritbra. Ja, de da. Skal vi bade litt? Ok, da, om du ikke bjef først. Ikke bjef, ikke bjef. Du har ikke på liten engang. Nei, men det går fint. Hei og velkommen til Silent Wax Challenge. I dag står jeg med Eskil. Revisjef. Vi skal vaxe armene hans, og så skal han lage så lite lyd som mulig. Så bare åpne armene av det. Måler. En, to, tre. Det var jævlig antiklimatisk. Nei,
Nei, ta veiviseren. Det er tatt! Kom dere nå! Det er lukse! Det er mye gøyere på magen, da, kom. Det er ikke noe vondt problem. Begge, hva faen? Nei! Du, jeg takker deg litt. Still cool? Få se på det. Det er jævlig hardt. Begge brevne. Begge brevne. Nei, jeg har ikke fått tid. Det er bare to. Neis. Dra med armen her. Er jeg klar? Klare? Ja. 1, 2, 3. Det kommer ikke noe år. Du gjorde ikke ordentlig. Du gjorde ikke ordentlig. Jeg begynner på drøm. Det er jævlig vann. Hva faen gjør dere? Det er ikke lov. Det er ikke noe TV. TV-en er borte. Han har stjålet den. Er det skattejakt? Ja, det er skattejakt. Ok, da må vi få skattejakt. Det er så fært. Hæ? Er det her på TV-en? De tok places også. Åh, fuck. Nice. Åh, spyr nå, fikk jeg. Det ligger opp det kjempeste. Det var her, liksom. Places. Du satt ude her, og tok ikke noe. Det er en del som satt den her, liksom. Vi har ikke satt den. Vi broke up. Broke up. Jackpot! Motherfucker, ass! Men er det ledningen? Boys, er du happy nå, eller? Har du tatt ledningen nå? Ja, de ligger der. Ledningen ligger der. Har du tatt ledningen nå? Ja, de ligger jo der. Han tråkker på den. Er du glad nå? Vi har ikke ledningen. Du har ikke tatt den der. Vi har ikke tatt den. Dette her skal fikses. Not okay. Alle PR-ting som blir filmes med mat eller dritt. It's gonna get cleaned out of here. Dette bort i ladagen. Kan det ha noe med at det rett og slett ikke er noe vits å leve lenger? Det hadde vært veldig trist. For det er ikke noe vits å leve. Det er alt godt.